alle sammen. Fy søren, det er lenge siden jeg har postet en YouTube-video. Så det her er litt uvant. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det ble litt kaos og styr med forrige video, for det var en samarbeidspartner. Det var bare masse greier. Så forrige video jeg laget, den redigerte jeg ferdig, og så postet jeg den ikke. Og det er derfor det ikke har kommet en YouTube-video på en stund. Men i dag er jeg tilbake, og jeg skal lage en ny vlogg. Jeg kom nettopp inn døra etter å ha suttet på kafé og vært en tur på Storosenteret. Så der skrev ferdig og levert inn. Yes, liksom, endelig leverte jeg den oppgave jeg hadde. Så veldig fornøyd med det, klapp på skuldra. Så etter jeg gjorde det, så gikk jeg litt rundt, og så shoppet jeg litt. Åh, jeg har egentlig shoppet opp. Jeg prøver å ikke shoppe. Jeg kjøpte ikke så mye, jeg har kjøpt to ting. Men ja, to ting er mer enn nå. Så jeg tenkte egentlig å kikke i gang i videoen her med å vise dere en haul. Jeg har fått en pakke i posten, som jeg faktisk ikke har åpnet enda, som jeg har lyst til å vise dere. Og så er det det jeg kjøpte i dag da. Så ja, let's go haul. Dette skal være det siste jeg kjøper nå før jul. Jeg kan nå. Er det shoppestopp? Så her ser dere tingene. Det er tre ting. En pakke jeg har fått i posten, som jeg ikke har åpnet enda. Så vi kan starte med det første. Jeg kjøpte meg en genser. Trenger jeg en genser? Hell to the no! Men en av venninna mi hadde kjøpt den genseren her. Jeg synes den var så fin. Den minner meg veldig om Devo-genseren, som jeg ønsker meg sykt masse. Så kostet den her bare 400. Så jeg kjøpte en strikkagenseren her. Den er fra Veromoda. Var veldig, veldig myk og god. Perfekt til vinterhalvåret, som vi beveger oss inn mot nå. Vi tar en liten try-on, selvfølgelig. Her ser dere den på, var den egentlig fin? Nå ble jeg faktisk litt usikker. Den var fin, men jeg vet ikke om den var så fin på meg som den var på andre. Og så kjøpte jeg meg blomster. Det er forresten fredag i dag, så jeg vil ha ferske blomster til helga. De er lekkere, ok. Kjøp noen der lyse rosa. Når Fredrik ikke er og kan kjøpe blomster til meg, så må jeg kjøpe meg selv. Og det siste jeg tenkte å vise dere, herregud, vi bare gikk rett på hånd. Den pakket jeg bestilt fra Nordic Nest. Den her har vært slugget hjem her nå i sånn 5 dager, kanskje. Jeg har bare ikke åpnet den da. For jeg hadde lyst til å vise det til dere. Så nå bruker jeg sånn smørkniv for å åpne den. Oi. Det der var ikke så lurt. Jeg har kjøpt glass. Så har man nettopp tiltet ned i bakken, ok. Så har jeg kjøpt denne glassene her fra Firm Living. Ripple Long Drink Glosses. Oi. Kjøpte dem egentlig hovedsakelig til å bruke til iskaffe. Kan jeg seriøst slappe av? Se der! Altså, jeg vet ikke om dere har sett de glassene her før. De er veldig masse på TikTok og Insta og sånn. Men jeg er veldig fornøyd. Jeg kjøpte dem sammen med venninne. Oi! Hello! Sammen med venninna meg, for vi skal ta 2 glass hver. Så det ble litt mer kupp. Da ble det halv pris, og jeg føler ikke at jeg trenger flere enn 2 glass hver. De har vært bestilt på Nordic Nest. Nei, det var også salg, så det var derfor jeg slo til. Det var den lille hålen jeg tenkte å vise dere. Veldig, veldig fornøyd. Så i dag så er det som sagt fredag. Klokka er nå litt over 2, tror jeg. Planen min nå er at jeg skal fikse den blomsten her. Så skal jeg også lage meg noe lunsj. Jeg tenker jeg skal steke meg medisterkake i lumpe. Altså, det er jo snart jul, og det betyr medisterkake i butikken. Jeg elsker medisterkake. Det er det beste, beste, beste jeg vet. Og det er i speltlumpe. Altså bare medisterkake og speltlumpe, ikke noe annet. Det er seriøst det beste. Det jeg vet. Så jeg skal lage meg det. Ellers enn det, så skal jeg faktisk ut i kveld. Jeg skal være et sted klokka 5, tror jeg det. Så det er jo egentlig ikke sånn alt for lengte. Så ja, vi får se litt hva jeg tar med på i dag. Men det er i hvert fall en ny dag og en ny vlogg endelig. Bare se hva den vloggen her bringer. Jeg skal prøve å oppdatere dere litt, sånn at dere henger litt med på hva som skjer i livet og sånt. Men det tar vi mer etter hvert. Nå skal jeg ta rumpevasa mi, som jeg er veldig, veldig glad i, og få ordnet dem oppi. Det er varm. Da alle sammen har det blitt lørdag. Herregud, det blir så stilt. Med en gang man tar av headset. Jeg har nettopp vært ut og gått en tur. Det har blitt lørdag. Jeg dro egentlig hjem ganske tidlig fra festen, fordi jeg var liksom bare ikke helt der, så da var det egentlig bare best å dra hjem litt tidlig. Men i dag så er det lørdag. Klippet noen nettopp har sett er fra nå nettopp at jeg har vært ut og gått en tur, som jeg kanskje sa. Det er så fint vær i dag. Hele uka her så har det vært ganske grått og veldig sånn høstvær. Egentlig ganske Trondheimsvær. Så det har vært litt hjemmekoselig, men i dag kom endelig sola frem, og da måtte jeg bare ut og få litt D-vitamin og sol i in the face. Her ser dere by the way status på soverom. Og i dag blir egentlig bare en litt sånn lørdag. Jeg er nødt til å rydde den haugen her. Så jeg var i Harstad for en uke siden faktisk. I Nord-Norge. Jeg var og besøkte søskenbarnet mitt som bor i Harstad. Og så var jeg i Sortland på dåp. Så etter da så slengte jeg kofferten min der. Og har ikke gjort noe med det. Så jeg må få gjort noe med det der. Og så holder jeg også på å vaske klær. Så ja, i dag blir egentlig bare en litt sånn lørdag. For å være helt ærlig så er det akkurat det jeg trenger. Altså jeg skal bare rydde. Vask sminke, hvordan tenkte jeg? Det jeg tenkte jeg skulle gjøre alt for lenge nå, så det må jeg få gjort. Og så vil jeg kanskje prøve å få gjort litt skole. Jeg kjenner litt lyst til å gjøre skole.
Og da må jeg utnytte det. Og ellers enn det så er det jo lørdag, og skal vi danse. Oi! Der datte han nesten. I klesvuggen, enda tenkt på at den må ryddes. Så ja, det blir en rolig kveld med Maskorama. Skal vi danse, god mat. Og egentlig bare helt sånn avslapning her hjemme. Og det kjenner jeg at jeg trenger i dag, og jeg gleder meg. Jeg elsker jo å være alene, altså. Så yeah, jeg står på Kiwi på turen min. Kjøp taco-krydder. Det må jeg alltid ha, for jeg er jo taco-jenta. Ketchup, for det har jeg vært tom for lenge. Melk, og da får jeg komme julemelk. Altså, herregud, jeg gleder meg så sykt, liksom. Så sykt masse til jul. Omo White. Ost, ciabatta og en mozzarella. Så kjøper jeg altså kjøttet, men den har jeg allerede lagt inn i kylskåpet. Jeg elsker når det er sånn direkte sol inn i leiligheten. Da blir jeg så glad. Men jo, jeg skal rydde opp litt etter gårsdagens unboxing. Det rakk jeg ikke i går før jeg dro. Herregud, også her er det bare slengt rundt. I dag er det faktisk varmt nok til å gå ut i t-skjorte. Så ja, dere skjønner litt hvordan type onsdag. Hvordan type søndag det her blir. Så yes, jeg tror jeg skal begynne å skrive litt, og så skal jeg lage meg lunsj etter hvert. Så den her ble forresten blomsteren i går. Jeg synes den ble veldig fin. Det har gått ganske mye timer. Det er nå kveld. Jeg tror klokka er sånn, ja, kanskje halv ett, litt før ett. Altså den dagen her, den er egentlig bare flytten. Jeg har bare vært inn her, og hadde egentlig planer om å vaske sminkekosta, vaske på badet, vaske ferdig klær. Det skjedde jo ikke. Jeg satt på én klesvask, og så har det egentlig vært masse på TikTok. Og så har jeg sett på gullrekka på TV da. Så nå tenkte jeg egentlig at jeg bare skal puste hendene, og så skal jeg egentlig gå og legge meg. Jeg har litt sånn FOMO i dag. Alle vennene mine i Trondheim er ut sammen, og jeg har suttet hjemme her. Så det har helt ærlig vært litt kjipt. Jeg har litt sånn FOMO. Sånn er det. God morgen alle sammen. Det har blitt tirsdag, faktisk. To dager siden sist jeg vlogget. I am on my way to school. Det har gått to dager der jeg egentlig ikke hadde veldig lyst til å vlogge, så gjorde jeg det ikke. Søndag var en sykt produktiv dag. Da hadde jeg faktisk vært min beste søndag. Jeg våknet klokka 7 på grunn av den klokkestillingen, så jeg sov jo ingenting da den natta. Men jeg rydda, jeg trent og jeg jobbet, og det var bare en skikkelig sånn effektiv dag der jeg bare smukk på to-do-lista. Og jeg er veldig ineffektiv sånn egentlig. Så det var en veldig bra dag. Så det var det. I går så var det mandag. Vanlig mandag. Jeg var egentlig litt dårlig form. Jeg har fått mensen, så da tror jeg det har bare vært litt sånn slått ut av det. Så yes, men i dag så er det tirsdag i hvert fall. Jeg tenkte jeg skulle ta dere med på dagen. I dag er en ganske vanlig hverdag. Jeg tror jeg viser så mye skole her på YouTube eller på mine sosiale kanaler generelt. Så jeg kan kanskje ta dere med litt på det. Dagens herlige lunsj er en sånn. Så har jeg altså med en byggryn og en... Oi, der smasjer jeg hele lilla mi. Ok. En sånn proteinbar, den her er så god. Og en bygglunch hvis jeg bare har lyst på noe kjapt og enkelt. Så jeg snår begge en pakke med... Oi! Bøker, iPad, PC, lunsj, vann. Ja, egentlig alt jeg trenger. Og nå er jeg ready to go to school. Klokka er litt før 9. Så klokka 7 i dag. To get ready. Gangen min er full av papp. For sånn støvsugeren ligger. Så det er litt... Let me show you. Altså. Her ser det noenlunde ok ut. Og så bare bam. Her skjer litt greier. Altså greia er at de har fjernet pappkonteineren som utenfor bygget jeg bor. Jeg vet ikke hvorfor det, men så det her bare ligger litt sånn på vent. Og støvsugeren, ja. Au. Da er det egentlig bare å få på seg gamer-headsetet. Dette bruker jeg hver eneste dag. Både trening og skole og alt. Det er onsdag. Jeg er nå på crew. Jeg er på et event her i dag med I Can I Will. Dere vet, jeg jobbet med dem så lenge. Og i dag så har de kommet til Norge for å samle oss ambassadører og trene og bare ha det koselig sammen. Så jeg er litt anpusten, så prøver jeg nettopp fra drikken. Men ja, altså så gøy. Det er virkelig så gøy. Jeg er veldig varm. Veldig bløyt, for det pisser regnet ut. Humøret, det er på topp. Jeg er litt trøtt. Jeg sover litt kort i dag. Fordi jeg var på middagsbesøk med en kompis ganske sent i går. Men... Nå er jeg oppe og nikke, og jeg tror i dag blir en veldig, veldig bra dag. Dere, jeg kom først. Og som dere vet, jeg tidsoptimist kommer alltid for sent, men i dag så er jeg først. Musikk
de fleste har fått med seg, så er vi godt over halvveis i november nå. Vi begynner faktisk å nærme oss slutten av november. Og det betyr jo at Black Week og Black Friday og mange sånne gode tilbud nå begynner. Og jeg tenkte i dag at jeg skulle komme inn og fortelle dere om I Can I Will sitt Black Week-salg. For at dette er så bra. Som vanlig skal jeg selvfølgelig også vise dere noen nye favoritter. Outfiten av meg nå, den er så fin. Men jeg vil bare fortelle dere at akkurat nå så er I Can I Will sitt Black Week-salg live. Det er nå 20-70% rabatt på hele nettsiden til I Can I Will. Og i tillegg til det salget her, så har jeg også en ekstra rabattkode, og den er da LENA10. Den står her stort på skjermen, og den gir dere da 10% ekstra rabatt oppå det som allerede er på salg. Så det er helt rå tilbud nå. Jeg kommer til å legge alt av linker og info sånn i infoboksen under. Og ja, nå er virkelig tida for å gjøre et godt kupp. Så ja, jeg ville bare dele det, og så ville jeg også vise dere noen helt fantastiske nyheter fra I Can I Will. Det er at Nimble-kolleksjonen til I Can I Will nå har fått et helt nytt liv, og det betyr at de kom ut med en ny kolleksjon. Også, den er så fin. Jeg valgte meg klær for faktisk bare den kolleksjonen. Den var helt fantastisk, og nå har jeg prøvd klærne på. De er så gode. Så hele outfiten av meg nå, den er selvfølgelig fra denne Nimble-kolleksjonen. Jeg vil si at liksom stjerna i showet, det er den buksa her. Den buksa her, altså, jeg hyla når jeg så den. Det er en sånn typisk yoga-pant. Som dere ser, så er den som en treningstight, egentlig helt ned til knæren. Og så går den ut i en sleng nederst her. Jeg elsker fargen, den er sånn brun beige. Veldig flotterende på rumpa. Den er så god å ha på. Det er som å ha på seg... ja, altså smør. Og bare skikkelig sånn forelskelse ved første blikk når jeg så den buksa her. På med den buksa så har jeg den her cropped crewnecken. Synes også den var veldig, veldig fin. Synes den her passer veldig godt til hverdags, også på vei til trening, eller som sånn pump cover. Liten sykt godt sammen med den beige-brune fargen her. Sånne droppa skuldra som jeg synes er veldig, veldig fint. Da blir den litt mer sånn... jeg vet ikke, kul. Den er bare veldig, veldig bra laget, og jeg er veldig fornøyd med den her også. Under den grensen her så har jeg enda en topp. Den her er også fra Nimble-kolleksjonen, har også det her fantastiske mjuke stoffet. Det er noe av det beste jeg har vært på treningstøy, det er stretchy. Samtidig som det liksom sitter godt og har en veldig bra fit. Og ja, litt veldig godt det området her. Det her er som dere ser en cropped versjon. Og jeg kjøper faktisk også en lang versjon, for den finnes også i det. Den lange her tenker jeg egentlig blir veldig fin til hverdags, altså bare til liksom dongeribukse eller hva som helst. Så ja, den her og likte jeg veldig, veldig godt. Og så under den her igjen så har jeg på meg en sports-BH. Den her er helt ny, men I Can I Will har hatt en lignende en i sin Seamless-kolleksjon. Og det her har jeg fortalt dere om før. Den her formen på sports-BH, det er min favoritt. Jeg synes den er så flatterende. Jeg fikk også veldig mange komplimenter faktisk på det I Can I Will-eventet. For den var veldig fin på meg, så da ble jeg veldig glad. Her ser dere hvordan den ser ut da. Spillet her var litt skittet. Men det jeg skal si er at den sports-BH-en her er bare helt perfekt. Det er ingenting å ta på den. Den har pads som det går an å ta ut hvis man vil det. Og ja, så hvis jeg skulle ha laget en sports-BH, så hadde den vært akkurat sånn. Jeg synes den her er helt tida. Og siden jeg er så glad i denne formen på sports-BH, så gikk jeg også for enda en variant. Den her er en mer sånn beige-farge. Litt lysere enn buksa, som dere ser. Den her er superfin. Og så er det selvfølgelig også tights av kolleksjonen. Her ser dere en litt mer sånn muddy brun farge. Kjempefin. Og så bare se på den fargepaletten her. Jeg synes den er helt, helt fantastisk. Det er liksom sånn jordtona som er bare... og som dere vet så har jeg også mange andre favoritter fra I Can I Will. Jeg har jo vist dere mange, mange ganger. Og jeg har sagt det før, jeg sier det igjen. Det er en grunn til at jeg vil samarbeide med I Can I Will. De er best på det de gjør. Og ja, det er virkelig den beste treningsklæren jeg noen gang har prøvd. Det som nå har jeg tatt på meg de to siste plagene jeg har vist dere. Bare se, det er så fint, liksom. I can't explain it. Og nå har jeg vist dere mange nye favoritter fra den nye Nimble-kolleksjonen. Men dere må huske at det også er masse annet fint. De har så masse farger og så godt utvalg. Og jeg er helt sikker på at virkelig alle finner noe av dem liker. Jeg har vist dere mange, mange ganger. Dere vet jo, altså Seamless-kolleksjonen, den elsker jeg. Shortsene der med, så er det fantastisk. Sokkene, det er en skikkelig hidden gem. De er kjempegod. Slår alle andre langsokker jeg har prøvd. De har rød set. Ja, I Can I Will har et så godt utvalg, og nå er det som sagt Black Week-salg. Det er nå i gang. Der de har 20-70% rabatt på alt på nettsiden si. Og så må dere selvfølgelig ikke glemme at rabattkoden min LENA10 gir dere 10% ekstra rabatt opp på det salget igjen. Så virkelig, trenger dere julegaver, eller trenger dere noe selv, eller hva som helst, så er virkelig nå tida på å slå til. Så yes, det var det jeg skulle si. Alt dere trenger å vite vil også stå i infoboksen under. Og yes, også I Can I Will. I love you. Hallo dere, altså gjett hva klokka er nå. Altså, hvorfor er jeg våken nå? I dag så er det fredag. I går så avtalte jeg med Pernille at vi skulle trene klokka 6 i morges.
Det er en time på Barry's, nå om 45 minutter. Vi skal kaste oss på den. T-banen den går om 11 minutter, så her tåler jeg ikke. Men ja, det er fredag. Vi skal kickstart helga med en treningsøkt på Barry's. Jeg har aldri vært på Barry's før. Jeg vet ikke om dere har hørt om det, men det er et treningskonsept i Oslo. Veldig mange influensere som gjør det, vet jeg. Og også veldig mange andre som synes det er veldig gøy, så jeg er veldig, veldig spent. Men da er satan meg trutt, altså klokka er 9. Nei, det er den ikke. Klokka er 5. Så ja, det er seriøst midt på svarte natta. Her. Har sovet et sted mellom 5 og 6 timer i natt. Men ja, jeg gleder meg til å kickstart den dagen her. Jeg er trøtt, jeg kan ikke snakke mer. Men jeg gleder meg i hvert fall til å svare på dagen i dag. Så får vi se hva dagen bringer. Nå må jeg komme i gang her. Har det blitt dagslys, vet dere, og den nye dag er i gang. Altså det å være på Barry's, det var så gøy. Skikkelig morsom treningsform. Jeg synes det er veldig godt at noen liksom bare tar kontroll og sier hva du skal gjøre. Det er jo en instruktør som styrer hele greia. Og det kjente i hvert fall at det var veldig digg. Altså, det er blanding mellom mølle og styrke. Veldig bra trening, ble supersvett. Og ja, bare del at noen sier hva du skal gjøre, så du slipper å tenke. Man kan på en måte bare gjøre det, og særlig når klokka var 6 om morgenen. Da var det veldig deilig at noen bare gjorde for det. Og som dere ser, så har jeg nå ordnet meg, tatt på meg klær, sminket meg, tatt håret tilbake i en strammestale. Jeg orsker ikke å vaske det når jeg dusjer. Og nå skal jeg veldig snart ut døra igjen. Jeg har nettopp spist en god frokost. Det var også en smoothie på Barry's, som var veldig, veldig god. Og nå har jeg spist et rundstykke, og så har jeg ordnet meg vannflaske. Så skal jeg ta med meg iPad min, og så skal jeg gå og møte Hedda på kafé og sitte der og jobbe litt. Hele uka her så har jeg vært på skolen hver dag i mange, mange timer, og nå er jeg så lei av det biblioteket på skolen. Så nå kjenner jeg at det blir veldig godt å sette seg en annen plass og få litt sånn miljøskifte, for det trenger jeg i dag. Tenkte jeg også at jeg skal ta med meg kanelbolle. Altså i går, dere, så kjøpte jeg meg Too Good To Go for første gang. Jeg bare fikk helt tilfeldig varsel fra appen. Så trykket jeg på den, og så jeg at det var en forundringspose fra Beat. Jeg vet ikke om dere har sett TikTok'en her, men det var en jente som lå på TikTok, og at hun fikk sånn 16 boller fra Beat når hun kjøpte Too Good To Go, så jeg var sånn, yes, den tar jeg. Så jeg fornøyde vi bestemte oss for å dele den på to, så det ble altså 25 kroner hver, og vi fikk 8 boller. Så jeg tenker jeg tar med dem her nå, så skal jeg gi en til Hedda og en til meg. Yes, så i dag så er det bare en bra dag. Jeg er faktisk ikke trøtt enda. Jeg lurer litt på om jeg får en sånn knekk, kanskje rundt sånn 1-2. Men vi får se. Jeg sover jo bare sånn 6 timer i natt, så det er kanskje litt lite, men so far, veldig, veldig bra. Jeg lever litt på endorfinene, tror jeg. Jeg gir av. Men nå er det 7 minutter banen går, så nå må jeg egentlig bare kjappe meg og klare meg. Så ja, få med meg bankkort, hvis jeg finner det. Det er jo ikke sikkert. Hvor er bankkort? Det er dum. Få på meg sko, i hvert fall. Det er ikke. Sånn, ok, da er jeg klar. Dagen har gått i ett. Jeg satt på kafé fra klokka 10 til 5. Nå har jeg vært hjemme om og spist. Ordnet meg pasta, som dere så litt av. Og nå har jeg pakket en bag. Jeg skal til bestemor og bestefar. Skal være der i helga. Så jeg har skiftet til ullgenser og joggebukse. Pakket en bag, som jeg sa. Og skal egentlig bare veldig snart kjøre dit. Mamma og pappa kommer også dit i helga, så det blir skikkelig som familiehelg, og jeg gleder meg. Broren min skulle egentlig også være med, men han har fått covid. Så han blir i Oslo. Men jeg har i hvert fall pakket en bag, som jeg sa. Her, søkeren. Og jeg skal nå komme meg i bilen og dra.